Det er et sted som alle gjør fra seg her. Det, dit skal jeg også. Det lukter jeg at jeg nærmer meg nå. Utedåen på 7001 er lekkert. Se på den utsikten her. Mens jeg anstrenger meg, så har jeg kanskje det fineste utsikten jeg har. Everest bak. Og den fine utsikten utover her. Da må jeg legge frem meg kameraet litt, for jeg klarer ikke å holde det her. Jeg blir anpustende. Ingenting mens jeg sitter i hockey her. Da ble jeg gjort en halv kilo mindre å drasse på oppover den der bakken vi skal her. Men litt mer anpusten.